Hvordan har løpet vært i dag? Det var jättefint, verkligen. Det kändes lite som Lidingloppet i Sverige, men lite mer teknisk stig ibland. Så det var jättefint skogen. Og det, solen har ikke vært noe problem for deg. Det vel egentlig et fantastisk vær, men det skal jo tross alt løpe ganske langt. Ja, nei, det varmt, men det fortfarande litt kvart, så, og sen litt skugga i skogen der, så... ja, så er det pass kort lopp, så gikk jättefint med varmen, det var bare før. Og vi ser deg neste år også. Ja, kanskje det her loppet går mer smart, så at, skal jeg forsøke å komme tilbake til. Kjempefint, gratulerer så mye med seieren. Takk så jättemycket. Ja, det var Ida Nilsson med mot 2017, og der fikk vi Mike.